Kraftsystemet begynte vi å bygge ut for ca. 100 år siden, og verden har forandret seg mye på denne tida. It's one thing to make 6,000 separate scrubbing motions over a tub of clothes, and quite another to push a button that does all the work. Just set a dial and walk away. Klimaendringene stiller andre krav til kraftsystemet. Informasjonsteknologi gir oss nye muligheter. Vi står nå foran den største endringen i kraftsystemet på mange tiår. Hittil så har vi hentet elektrisitet og strøm fra vannkraft. Vannkraft er lett å regulere. Vi bare slipper på mer eller mindre vann. Whenever a customer closes a switch to start production in a factory, turns on a range to start breakfast in a home, that customer is demanding the immediate delivery of electricity. And because Edison electricity can't be stored, must be made the very second it's used. Nå bruker vi mer og mer fornybar energi fra vind, sol og vannkraft. Sol, vind og vannføring lar seg ikke regulere, derfor trenger vi fleksible og smarte nett. Hva skjer hvis det slutter å blåse i Tyskland? Nettet må være fleksibelt og hente strøm der det finnes. Norge er et slags grønt batteri fordi vi har vannkraft. Første steg for å håndtere disse utfordringene er å installere det vi kaller smart strøm. Du kan si at det er å sette en datamaskin inn i sikringsskapet. Alle husstander skal ha installert smart strøm innen 2016. Det som skjer nå er at vi erstatter den gamle strømmåleren i sikringsskapet med en ny smart strømmåler som oversender timesverdier til nettselskapet. Strøm selges på et fritt marked, og prisen er avhengig av tilbud og etterspørsel. Prisen varierer gjennom året, gjennom uka og gjennom døgnet. Strømmen er generelt dyrest når det er kaldt, og om morgenen og om ettermiddagen. Ved hjelp av smart strøm betaler kunden det den faktisk koster når han bruker den. Kunden får en større forståelse for faktisk strømforbruk og gjeldende pris. Når alle husstander har smarte strømmålere, vil smarte elektriske apparater kunne hente prisinformasjon. Dermed kan for eksempel varmtvannstanken automatisk starte når strømmen faktisk er billigst. Antageligvis vil det føre til at mange vil unngå å sette på varmtvannsbeholderen eller lade den elektriske bilen når strømmen er dyrest. En annen fordel med smart strøm er at nettselskapet får bedre kontroll over kraftsystemet, det vil si at vi kan drive det mer effektivt og billigere. Det som koster i kraftsystemet er kapasitet. Tenk deg en motorvei. Dersom alle skulle inn til byen samtidig, så trengte vi enormt mange felt. Hvis folk kjører på forskjellige tidspunkt, så trenger vi ikke å bygge ut så mange felt. Slik er det også med kraftsystemet. Hvis folk var villige til å bruke strøm når det var minst trafikk, så trengte vi ikke å investere så mye i kraftsystemet. Så dette er en sammensmelting av internett og kraftsystemet. Nøyaktig hvordan kraftsystemet vil se ut i framtiden, det vet vi ikke. Det vi vet er at vi nå har startet en utvikling som vil føre til at kraftsystemet vil fungere smartere enn det gjør i dag.